Det er jo en spennende tid vi er inne i på mange måter i dag, og vi ser det som rører seg i dag i Midtøsten. Jeg skal ikke berøre noe av det i formiddag, men at det er veldig profetisk, det er det. Jeg vil bare understreke for deg at når du ser det som skjer i dag i Midtøsten, så bør du legge på hjertet at dette først og fremst har med en åndskamp som raser. Det er en kamp mellom Gud og Allah. Jeg fikk spørsmål i går ute i frikirka i Rådet. Er Allah og Gud den samme? Nei. Allah er en av Gud, og vår Gud er en levende Gud. Og det er veldig viktig at du er klar over, for det er mange kristne roter med dette og tror at Allah er en virkelig Gud. Men du vet, i Mekka så var det 365 guder, og Muhammed, han strøk de bort alle sammen, og så beholdt han en, og det var Allah. Så når muslimene roper Allah Akbar, så betyr det Allah er stor. Men når de roper ut, og det gjør de også her i byen, og overalt er det moskeer, så roper de ut hundrevis av ganger hver dag, Allahu Akbar. Det betyr Allah er større enn. Hvem er den større enn? Jo, han er større enn jødenes Gud og de kristnes Gud. Men vi vet at vår Gud er en levende Gud, og han våker over sitt ord, og det er veldig, veldig viktig å være klar over. Så det vi ser i dag, bare nevne det for deg sånn at du er litt klar over, det at Russland er så tungt inne som de har vært i dag i de siste 70 årene i Midtøsten, men de er så tungt inne i dag i Iran. Iran og Russland, de er veldig koblet tett sammen. Det at Iran er nå oppe i Syria, Tyrkia inne i Syria, Russland inne i Syria, og Amerika inne i Syria med 2000 soldater. Og da skal vi være klar over, når Ezekiel taler om, så taler Ezekiel der, at denne herren som han der beskriver, og da nevner han Tyrkia, Russland og Iran, skal du legge mye merke til i dag, ute også fra det profetiske ord. Da skal komme en her ifra nord, og allerede i dag er de egentlig stasjonert der. Så det er mye spennende på gang, og da er jeg veldig glad for en ting, og det er det, han sover ikke, og han slumrer ikke. Han som er Israels vokter, hør, han er også din og min vokter. Amen.